Vi kom da til en brakke som kaltes Blokk 5. Og der ble vi innkvartert sammen med 250 dansker. Og det var jo, vi kom jo der i mai 44, nei, august 44, mens danskene hadde vært der i 2,5 år. Og så hadde vi vært der noen dager, så kom det noen ifra politileieren som lå, de norske politia, de hadde bodd i en sonderlager et par kilometer borti fra leieren, og de hadde nokså fri soning, slik at de, en del av de hjalp til i landbruket på, rundt omkring der, og gikk ganske fritt omkring. Og da kom det en kortesje derifra til leieren, for de hadde fått høre at det var kommet norske i hovedleieren. Og de ordnet da slik at vi fikk brevforbindelse, og vi fikk også ordnet med pakkeforbindelse til YMCA i Sverige, og den norske damekomité, tror jeg det heter det, i Danmark. I hvert fall så fikk vi en 10-kilos pakke om måneden fra Sverige, og 2 5-kilos pakker fra Danmark. Og så fikk vi ta imot småpakker hjemmefra på maksimalt 1 kilo. Vi fikk motta 2 brever i måneden, og så fikk vi lov å sende 1 brev. Nå var det jo, det gikk jo et par måneder før den pakkeforbindelsen kom i orden. Så i den tida der så fikk jeg virkelig føle hva sult var for noe. For den maten der i leiren, det var klokka 5 om morgenen, så var det frokost. Og den bestod av 1 brødskive, ca. 1,5 centimeter tjukk, med litt marmelade eller margarin. Og så var det 1 liter med noe som de kalte for kaffe.